lost it. Nein, das ist auch mehr so ist. Middag. Første kveld, første dag. Og campen den holder mål. Da vi på dag 2. Bjørn har prøvd ut gummibåten her på vannet. Bare drager.
Spennende. Her har vi bord i en fisk. Vet ikke helt hva det er for noe, vi får se. Flott. Flott røya. Solbrillene får på vann, det er nesten. Nå har vi bor i en større fest. Aner ikke hva det er for. Fantastisk fisk! Hvor artig. Ja! Bikk av kilos. 1,1, neste 1,2. Inn den. Gud. Det er jo fint. Veldig. Ja, rosa, rosa. Praktisk eksemplar. Fisk. Fantastisk fin fisk. Hva råser jeg? Ikke ta den med. Hva faen skal du ta? Hvor langt er det? Hva ser du ut så skal jeg ta med handen her? Hæ? Det er en som mulig. Vi får legge på, jeg må prøve å hjelpe den her. Ferdig å fiske røye som jeg har gjort de siste tre dagene, og jeg har klart å funne et ørretkjern og akkurat fortært et himmelsk røye-ørretmåltid med potetmos. Så nå er det bare å slappe av neste siste kvelden her, så siste kvelden her, fordi vi henter i morgen, så er vi hjemover.
skål. Takk for en fin tur. Ja, skål. Fantastisk. Fisk hver dag. Skål.